Facebook, eller? Ja. Man blir litt avhengig av det, blir man ikke? Jo, man blir det. Jeg har ikke giddet å signe meg opp i de greiene der, altså. Jeg føler liksom litt sånn at jeg ikke eksisterer bare fordi jeg ikke på Facebook, men jeg liker bedre å skaffe meg venner i den virkelige verden, da. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Det er bra av deg. Ja, veldig hyggelig å huske på deg også. Mm. Ta så ring meg litt senere i dag, så kan vi kanskje møtes igjen. Ja, det har vært veldig hyggelig. Ha det. Mm. Ha det bra. Ha det bra. Hei! Ja, det hadde vært kjempekoselig. Ja, du der nå? Ja, jeg skal bare slenge på meg et par sko, ja, så kommer jeg. Hører du noe? Nei, men jeg kan kjenne sparket.